Morgen, morgen, og velkommen til en nok så uvanlig episode med Kanskje jeg gjennomfører, hvor jeg faktisk denne gangen kan garantere at jeg gjennomfører. Jeg har hatt en nok så lang pause fra å produsere nytt innhold til kanalen av forsøkt flere grunner, hvor en av grunnene er at jeg har hatt et ønske om å oppgradere studioet mitt, eller soverommet mitt. Selv om dette langt ifra rettferdiggjører min det jeg vil kalle alt for lange pause fra å produsere nytt innhold til min YouTube-kanal. Uansett, så er jeg nå tilbake til min gamle jeg, med et par oppgraderinger på livserfaringsfronten, klar for nye eventyr i YouTube-verden. Men, tilbake til det denne nok så uvanlige episoden skal inneholde. Jeg har lenge vurdert å kjøpe lydabsorpsjonsplater, eller lydplater, som jeg kommer til å kalle de fra nå, fordi det ordet er et helvete å si. Til rommet jeg spiller inn episoden de kanskje gjennomfører. Økonomien har alltid ikke strukket til, og jeg synes rett og slett de platene man finner på nettsteder som 4Sound og Soundshop ikke er estetisk pene å se på. Jeg har en god del kompiser i lydmiljøet, musikere, lydteknikere og lyddesignere, som fortalte meg at man fint kan bygge sine egne lydplater for en billigere penge, som i tillegg er mer effektive enn de man kjøper ferdigfabrikerte, og som i tillegg jeg personlig synes er mye penere å se på. Dette vekter jo naturligvis min interesse, og etter en lang samtale med lydtekniker Jory Prum, så bestemte jeg meg for å bygge disse platene. Hvordan disse platene bygges, er det denne videoen omhandler. Alright, først en liten gjennomgang av det du behøver for å lage disse platene. Du trenger vernebriller, 3x30mm forsenka treskruer, vernemaske, målebånd, drill, stiftepistol, stifter til stiftepistolen, 3mm drillbit, skjærekniv, isolasjonsplater, planker, mer planker, enda mer planker, egen kasse med planker, akustisk usynlig stoff og gaffetape, pluss øyeskruer, spiker, brukte gardiner, saks, hammer, tusj og hansker, og sikkert noe annet ræl som jeg har glemt å nevne i denne videoen. Til en isolasjonsplate, så trenger du, eller til en lydplate som jeg kaller det, så trenger du 2 lange planker, 3 korte og 4 hjørner. Først kan det være fint å sette opp platene sånn som jeg er her nå, så du ser hvordan den endelige konstruksjonen skal se ut. Da har du da 2 lange på siden, 2 korte i enden, 4 hjørnebiter og en kort en i midten. Grunnen til at jeg gjør det her er fordi man ikke vil at duken skal bule ut på grunn av stoffet som er inni, så da holder de der plankene her tilbake stoffet så det ser penere ut. Fint å ha 2 planker som du bruker som mal, så du vet at alt du skal drille og bore skruer i senere blir det samme. Så tegn en mal rett og slett på hver av dem, sånn som jeg gjør her, så gjør du deg selv en stor tjeneste. Så skal vi bruke en 3mm drillbit til å drille høl i plankene. Vi trenger at den drillbiten skal være litt mindre enn det skrua er, fordi vi skal sette skruene i disse hølene her for enklere montering av plata senere. Hvis du har lyst til å spare batteri og tid, og hvis du er flink nok, så driller du 2 og 2 planker. Så driller du 2 og 2 planker om gangen. Trenger ikke være nøyaktig på millimeteren. Det viktigste er at høla er cirka alignet til den platen du skal bore inn i. Slå inn alle skruene på alle plankene til en plate før du setter den sammen. Slå de litt inn så de sitter i hvert fall litt fast. Det gjør det mye enklere for deg når du skal drille dem inn i hverandre senere. Start å feste 1 kort og 1 lang sammen. Align plankene så nøyaktig som mulig, og skru skruene helt inn i treverket så de sitter godt og de blir faste. Yes, her skal det nevnes at jeg gjorde 1 ting feil. Jeg vil ikke at du skal gjøre den feilen. Det jeg ville gjort hvis jeg var meg i fortiden, var å åpne pakken med installasjonen en god stund, og da prater vi kanskje et par timer før. Åpne de platene, skjær høl i dem en god stund før du skal skjære i dem, så de kan utvide seg. De er jo ekstremt komprimert oppi den pakka du kjøper dem i, så skjær opp den en stund før, så de har tid til å utvide seg, så du ser tydelig lengden på dem. Det vil jeg ha gjort.
Her er det veldig viktig med verneutstyr. Jeg har ikke på meg handsker. Det vil jeg anbefale deg å ha, fordi det begynner å klø litt i huden. Jeg tror jeg har tatt disse platene her. Ha på deg vernebriller, vernemaske, og gjerne da handsker. Du vil ikke puste inn det greiene her. Det kan gjøre vondt. Få det i øya, gjør enda vondere. Få det på huden, klø litt, og det kan bli litt irriterende. Så hvis du har litt sensitiv hud, bruk handsker. Gjør også dette her ute. Da slipper du å støvsuge masse sånn steinull eller glassfiber. Så det vil jeg absolutt gjøre. Vær forsiktig med kniven. Pass på at du ikke skjærer deg. Og gjerne gjør dette med en voksen hvis du er under 18 år. På grunn av god planlegging, så går det akkurat med tre lengder per plate her. Så hvis du kjøper nøyaktig de samme platene som jeg har, så er det bare å dele det på tre. Og så har du nøyaktig lengde. Da gjør du det veldig lett for deg selv. Mål opp, så det er helt sikkert at det er den lengden du vil ha med målebånd, og skjær med kniv. Det som er viktig her er at du klipper ut duken, så den kommer seg rundt plata pluss litt til. Det er veldig fint å ta i litt. Det vil si at du må ta lengden og bredden på plata pluss 10 cm, som er høyden på plankene på siden, så den kommer seg rundt. Og så har plankene en tjukkelse på 1,6 cm, så må du plusse på det. Pluss at jeg har 3,4 cm med slingringsmann. Det blir da 85 cm ganger 65 cm. Det er egentlig den duken jeg har, nøyaktig delt på to. Så da er det egentlig bare å dele på to. Og på den måten så får du mest valuta også for penger når du skal bruke den akustisk usynlige duken der. Måle opp 65 cm fra midten og fra begge kantene. Tegn da en prikk der. Tegn tre prikker der. Så tegner du streker mellom punktene med en tusj, så du ser mer tydelig hvor du skal klippe. Og mål da så nøyaktig som mulig, men ikke noen nazi her heller. Bare det er nok til at duken kommer seg rundt når du skal feste den senere. Så klipper du så rett du kan med saks. Etter det her så retter du ut duken. Hvis duken har blitt krøllete etter frakt med posten, så gjerne stryk den. Så er du sikker på at det blir rett og fint og ingen skrukker. Plasser plata hvor det ikke er noen planker som beskytter nedover. Det vil si at de hjørneplatene og den midtplata du har festet, den skal du se når du legger den oppå der. Det du vil gjøre nå, det er å plassere den plata så mye i midten som overhodet mulig. Ta gjerne og plassere den på øyet, og så sjekker du at så drar du duken opp over ramma, og sørg for at det er nok på hver side. Nå er det sånn at hvis den er litt trang, så er ikke det noe stress, fordi den duken her er ganske fleksibel, så du kan stramme den ganske mye egentlig. Og duken tåler veldig mye, så det er bare å ta i. Det er ikke noe fare med det. Det jeg har gjort, det er å starte med langsidene på midten. Fest de først, og så jobber du deg utover mot kanten ifra midten og ut. Når du fester den her, så trenger ikke duken være veldig stram. Det som er viktig, det er å holde den stram når vi skal feste parallellsida. Og pass på fingrene dine når du fester de her, fordi fingrene kommer til å være i nærheten av stiftene. Så pass deg litt for den biten der. Grunnen til at vi strammer så mye, det er fordi vi vil at duken skal se, eller at lydplata skal se så fin ut fra fronten som overhodet mulig. Så stram den så fint og godt du kan, så blir den pen å se på fra forsiden når du er ferdig med den. Det er ikke noe pent med krøller på fronten av en sånn plate. De fire hjørnene som blir igjen med duk, de bare bretter du flate langs enten langsida eller kortsida. Egentlig litt samme, hva du synes er penest å se på. For min del så har jeg festet alle på kortsida, så det blir kontinuitet over alle platene. Så det vil jeg gjøre hvis jeg var deg. De bretter du flate, strekker bakover på ramma og stifter bak på de hjørneplatene som du har. Sånn, da er det på tide å feste baksida så ikke steinullen faller ut. Så kan det komme smuler på gulvet, og tråkk på det er litt au-au. Så det er ikke noe særlig fint. Det jeg ville gjort, det var å kjøpe brukt gardin på enten Frelsesarméen eller annen bruktbutikk. Denne gardinen som du fester på baksida, det stoffet her som du fester på baksida, det trenger ikke være pent fordi det skal være på baksida av plata, så det er ingen som kommer til å se det uansett.
Finn et hjørne på gardinen, match den med hjørnet på lydplata di bakpå, og fest hele den siden der. Så strekker du en annen kant, fest den, ikke så nøye med at den er så veldig rett eller så veldig stram, det kommer vi til etterpå. Når du har festet de to hjørnene der, en langside og en kortside, så finner du motsatt hjørne og strekker den hardt til deg, og sett en stift i hjørnet, det er så stram som mulig. Etter det her så kan du strekke duken mot deg hardt og stifte, så blir den stram og fin på baksiden også. Helt på slutten så klipper du av alt det stoffet som blir igjen på sidene, så det ikke synes fra forsiden når du skal henge dem opp på veggen der etterpå. Da er det på tide å feste øyeskruer på plata, så de faktisk kan henges opp på veggen din, annet enn at du trenger å bruke superlim. 12,5 cm fra kanten synes jeg er passe. Det er helt opp til deg selv. Det jeg vil tipse om er at de ikke skal være for langt fra hverandre, fordi du vil jevnt fordele vekta på begge sider av skruene. Plasser skruene så langt som mulig ut mot kanten, uten at treverket sprekker. Og dette er for lettere festen til veggen når du skal gjøre det. Bank den litt inn med en hammer, som blir enklere for deg å skru inn for hånd, som du nå skal gjøre. Når du begynner å bli litt hardt og begynner å gjøre litt vondt i fingrene dine når du skrur, så bare tar du en tynn liten gjenstand. Jeg bruker en liten skrutrekker, så skrur du inn resten til han sitter godt. Hvis den ikke blir rett, som den aldri blir når jeg gjør det her, så bare banker du den rett med en hammer. Nøyaktig samme enn andre, cirka like avstand ifra kanten. Den burde være skrudd inn sånn cirka like langt, det vil ha si like langt inn i treverket. Det vil ha si at du vil at begge skruene skal være i lik høyde. Når du skal henge den opp på veggen senere, så vil du ikke at den skal henge skjevt. Det er grunnen til at vi gjør det. Du kan også skru inn for eksempel to øyeskruer på langsida. På den måten her så kan du feste platene begge veier når du vil. Så det er fint. Det kan være hendig når du flytter til en ny leilighet og du har lyst til å ha dem andre veien for eksempel. Yes, det er sånn du får egne lydplater eller lydabsorpsjonsplater. Jeg har laget et Excel-ark for så vidt, som er linkt til nede i beskrivelsen. Der finner du linker til hvor du kan kjøpe alt det jeg har brukt. Der finner du mål, du finner pris. Egentlig så har jeg gjort det så enkelt som mulig for deg hvis du har lyst til å bygge nøyaktig de samme platene. Da ønsker jeg deg i så fall lykke til. Den tutorialen her gir deg 14 ferdige plater. Jeg har ikke alle på veggen min enda, men når jeg flytter ny leilighet så tenker jeg at jeg skal henge opp alle sammen. De er veldig pene å se på, du får stoffet i nøyaktig den fargen du har lyst til. Jeg vet ikke, de har sånn nettsida som jeg kjøpte stoff ifra er sånn, vet ikke, 30-40 tror jeg, forskjellige farger du kan velge mellom. Så ta den fargen du liker selv og kjøp den. Hvis du ender opp med å bygge de her selv, lykke til. Jeg synes det var veldig moro å bygge de her, og veldig artig å lage en tutorial til dere. Jeg håper dere bygger det selv. Hvis dere skulle bygge dem selv, send meg gjerne en link til bilder, eller hvis dere har noen spørsmål angående byggingen. Tusen takk for at dere så på denne nok så uvanlige episoden av Kanskje Gjennomfører, og så prates vi når vi prates. Ha det godt! Jeg ser at det er ikke mange YouTube...